Og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Og i dag har jeg tenkt å bare spille en sånn klassisk utfordring. Så jeg får bare hoppe rett inn i det. Ok, sånn. Så mot Johan. Klant til loss. Nå. Klant til å gråte, siden jeg synes jeg får en fordel med å gjøre det. Så setter jeg ut spydnisser. Ja. Heks, ja. Lengst jeg setter den heksen der. Men kom. Nei, jeg får ta den der, altså. Ja, han gjør det der, ja. Nei, dere var dumt om meg. Vi kjører på. Alls up, klassen er ikke så stort rush. Og da kommer den på. Burde jeg... Eller det var sap, eller er det ikke sap? Nei, Det var dumt, folkens. Ok. Han var litt dum. Han rage på dere hører det. Han visste at jeg hadde ganske mye eliksir, men ja. Dere må joine en FL-klan som jeg, Emma Jakob, er med i, da. Og mange andre i klassen vår. Sånn Svimplull og Maria og mange andre. Ok, herlig sammen. Den skal ha sykt mye etter den der oppdateringen. Den skal ha 90% mer, da. Nei, ikke det. Den skal ha mye mer. Herlig. Det elsker jeg. Ok, kom an. Hva? Vet han at han har tapt, eller? Ja, det ser ut som det er herlig. Gutta, herlig. Det er som en 3-0 seier. Ja, det blir det. Bra spilt, ass. Han greier å løfte han her. Ja. Vi skal ta det helt til vi ryker ut av denne utfordring-greia. Så vi mangler 2 tap. For det. Og så skal vi åpne kista, da. Ok. Gråter, ja. Bare for å sette. Ok. Han er sånn her, du. Han er en du. Kom an, gutta. Ærlig. Å, jeg var dum der, men... Få noen slag, kom igjen, Barbara. Herlig, kom igjen. 2 til. Nei. Sånn. Tok ut den. Må copyright-sanger på, nei. Ok. Jeg tror ikke jeg trenger å sette ut noe på det der, selv om jeg kommer til å skade litt. Å, nei. Eliksirbompe, det har jeg ikke. Kom igjen nå. Nei, jeg tror ikke det var så veldig lurt. Tror går an. Kom igjen. Nei. Ah, det var dumt. Og så Nitro Game i bakgrunnen, hvis dere lurer. Burde jeg? Ja, bare gjør det. Ser som han har et lite overtak på meg her. Men jeg får nok gå. Kom igjen, minipekka. Du er sterk. Et slag. Herlig. Tyder på å gå over veien her. Ja. Sånn. Jeg har wasted en eliksir. Og så kommer han i livet der. Skal gidde å sette den her. Nå tror jeg det. Nei, tårnet går ikke ned, men vi får bare forsvare oss enda mer, vi. Kom igjen, minipikk herlig. Da ser jeg som seieren er vår. Hvis ikke han har hacks eller noe ting. Nei. Ja,
Vi har zappet, altså. Mm. Oh, nei. Nei. Det går ikke så bra allikevel. Det går faktisk ikke så bra. Nei! Tuller du med meg? Oh, nei. Der var jeg dum. Jeg får råd til zapp. Det skader ikke nok! Der var jeg dum. Sykdom. Åh. Tuller du meg? Ja, vi får bare fortsette da. Og gråte som vanlig. Åh, går det mye dummere enn det jeg er, eller? Så tar jeg minipikken. Ezzy. Herlig. Herlig. Hva vil sin rytter? Sånn jeg regner med at han har litt eliksir nær. Oh. Sånn. På. Vi har et ganske stort O. Snazzent. Men jeg skal ta ut den ganske enkelt. Ja, vi gjør det. Kom igjen. Her, et treff. Sats på at du vinner den her. Minipekka mot minipekka. Nei. Bare setter ut den her. Og så vil jeg se ut den her. Åha, herlig. Jeg blir sikkert skjelett arme. Ja, det ble det. Nå skal jeg ikke samme tabben og rushe på venstre side nå. Ok. Jeg setter en spinnelse så jeg kan kanskje ta ut et tårne der. Nei, det gjør jeg ikke. Ha sept, altså. Come on. Minipekka. Nei, jeg burde satt lakka over det. Men jeg får nok opp. Nei. Han har prøvd ikke. Spilt ganske bra der, synes jeg faktisk. Men jeg tror vi skal vinne der. Ja, vi vinner der. Boom. Herlig, folkens. Join Kornik, som er bedordsklan på god måte, som jeg er med. Join den. Ja, vi begynner å se der opp. Oi. Herlig, gutta. Boom. Nei. Cobra, skud. Ok. 4 kort pluss. Har vunnet 4. Seriøst da? Ok. Da har vi mot Creation Epic. Ok. Turkish Army. Hvordan jeg kan gjøre mot oss da? Sett ut barbarer. Oi. Fy gud. Herlig. Så kommer sikkert lakaro der nå. Nei, den. Valkyren. Her. Så er det mulig litt her, så. Der, herlig. Den kommer ikke frem, nei. Tilkken her er ganske god. Ja. Mm.
عليه اجر ايرن علي اسبر علي مشمان او علي شمان وتسان شمان Det er et stort overtak på den her. Eller ikke så veldig stort, men det er litt stort, da. Skriv i kommentarfeltet hva vi burde bruke. Hva slags dekk vi burde bruke på Clash Royale. Hva var det? Sapklar? Sapklar? Det blir jo alle tatt, da. Waste mye eliksir der. Og gråt jeg. Og bra. Nei. Bra gjort der. Og dobbel eliksir. Det er best, egentlig. Legende, kompis. Herlig. Sånn. Nå! Nå! Nei. Jo, jeg har sammen. Nei. Bare ta Valkyrie for sikkerhet skyld. Mine pekka. Kom an, gutta. Nei, tuller det. Og der. Åh. Nå mister jeg min lekser. Jeg har vært så dum, jeg. En slag. Sånn. Og sånn. Tror det her går bra? Er det sapper der? Skjølg ut der med. Nei, nei. Får noe hit? Herlig, herlig. Ja da. Der vant vi igjen. Det var ganske enkel motstand der. 5 kort pluss. Blir bedre og bedre kiste. Hva kan vi få inn her da? Og sånn. Ok, da bare fortsetter vi da. Let's go. Spinnisser. Nei, nei, nei. Jeg er sykt dårlig mot de som har sånn spawn-dekk. Tuller. Illoner. Trollmann der. Nei. Han føles på at jeg kommer til å tape mot han her. Når han er eliksirpumpa. Herlig. Logg. Parere. Nei, golem. Golem. Han har golem eliksirpumpa. Hvorfor skal vi svare med golem? Lakk jeg i hårde. Nei. Jeg vet hva jeg kan gjøre. Sapp. Nei, jeg måtte ikke sette ut noe. Nei. Kommer til å tape her nå. Ja, vi taper. Det er ikke vits å forsvare seg det hele tatt her. Så jeg tror dette blir slutten på videoen for i dag. Kom an da. Kom an. Ærlig. Bra gjort, ja. Ok, folkens. Da skal jeg åpne kisten, så stopper videoen for i dag. For sikkert bare crap, eller skal jeg si. Oi. Herlig. Kisten, da. Ok. Tusen takk for at du så på. Like, subscribe, så ses i en annen video. Ha det bra.